tilbake til en ny video. Oi da. Jeg tror jeg bare trommet inn min sprakk litt. Ja, min også. Hei dere, jeg sitter her sammen med... Katja. Bea. Ingrid. Yay! Og sist gang vi var samlet, det er lenge siden. Når er det? Det er et par måneder siden altså. Fredag. Sist gang vi hadde, det var gråter offentlig, hvem gråter offentlig, eller var det Hosby Challenge? Nei, nå har vi en gråter offentlig. Ja, som vi er veldig takknemlige for, som har fått nærmere 20 000 visninger. Yeah! I dag er mandag, så crazy oss for å sitte her etter skole, lang skoledag og... Det er fint vær. Ja, very, very nice. Ok, i dag skal vi gjøre noe litt morsomt. Det blir morsomt. Det er kjøst av YouTuberer. Vi skal... Ha... Hvem kjenner til den beste videoen? Yay! Ok, så jeg har da laget et par, litt mer enn et par spørsmål. Så de skal skrive svaret på mobilen, og så sier jeg ok, hva er svaret, og så da. Ok? Men hvordan får man to på poeng hvis begge er samme? Ja. For alle poeng hvis det på en måte er viktig. Ja, klarer det? Ja. Okay, ingen kan se på hverandre. Ja. Nei, men det er veldig vanskelig. Hvor lenge bodde jeg i Tønsberg? Åh, si det da. Vent. Ingen sier noe, ok? Jeg sier det til en mobile video. Den som er nærmest skal få poeng. Ok, så jeg kan ta liksom slash, sånn to tall. Hvis jeg er usikker mellom to tall. Den som kommer nærmest skal få et poeng. Hallo, jeg er skikkelig usikker. Ok, dere får 4 sekunder. Nei, jeg må la inn det, vent litt. Jeg kan ikke gå med tidsspørs, jeg kan ikke gå med noen ting. Ah, jeg er mellom to tall. Vet du hva? Jeg sier det her, men egentlig så føler jeg for den andre, men jeg bare gjør det. Jeg må tenke litt. Jeg vet ikke om jeg har tenkt riktig i det hele tatt. Nei, ikke heller. Ok, hva har du skrevet? Jeg har skrevet til midten av 9. klasse. Ja, og hvor lenge er det? Ja, men det er jo ikke teller, jeg vet ikke hvor gammel man er. Jeg skrev 9 år. 9 år? Det her er hvor lenge? Ja, jeg skrev ikke 9 år, jeg skrev til midten av 9. klasse. Men da, bare si tall. Mange år. Ja, jeg vet ikke hvor gammel man er. Da er det 9. Ok, ja. 9. Jeg vet det er mer enn det, men jeg bare blir litt høyre. Men jeg skal få poeng, for det var 10. Det var det! Det var det jeg skulle på 9/10. Åh! Ok. Hva var mitt første dyr? Åh, jeg vet! Tror jeg. Jeg har et poeng. Jeg sier fisk. Hamster. Hva sier du? Kanin. Ja, dverghamster. Bra! Det var det. Jeg kan alt høre det. Ok. Jeg har aldri hørt det. Ja, til dyrespørsmål. Hvor mange dyr har jeg hatt bortsett fra fisker? Skal jeg bare si det her? 4. 3. 3. 3, 2 for et poeng. Wow! 2 dverghamstre og en katt. Har du tatt kanin? Nei. Hva er din første forelskelse / kjæreste, og hvor lenge var vi sammen? Hvem var? Jeg har innsett at jeg kommer til å ta den. Jeg vet! Jeg vet et av svarene. Kan jeg starte? Ja. 2 år, og jeg vet ikke hvem det var. 2 år, Brage. 2 år, jeg vet ikke hvem det var. Ja, det skal få 1 poeng, og du skal få 2. 2? Ok. Yay! Hvem var mitt første idol? Jeg vet! Selvfølgelig vet du. Ja, men jeg bare, jeg er veldig sånn good listener, ikke sant? Så jeg husker ikke. Skal jeg svare? Tone Damli og Berg. Tone Damli. Det svarer jeg har tenkt ferdig, så jeg vet ikke hvem jeg skal svare. Ja, det er Tone Damli. Riktig! Ja, det var 2! Det er helt riktig. Nå ble jeg stolt, ass. Nevn 2 av mine favoritt High School Musical-sanger. Og det er mange, så det er liksom... Men jeg må... Åh, ok. Ok, men igjen. Ok, jeg har ikke noe fasit bak på det, men jeg bare ser på svaret om det. Nei, det kan du ikke gjøre. Ja, men jeg vet jo om det er en favoritt eller ikke. Altså, du bare lette jeg skriver noe. Altså, du bare lette jeg skriver noe. Kan du bli stå screenshot av det her etterpå og sendt det til deg? Jeg skal i hvert fall We're All In This Together og Gotta Go My Own Way. Jeg skal We're All In This Together som kakako av Sharpay. Ja, hva sier du? Jeg kommer ikke på noe. Du skal få full poeng der, for du kunne ikke ha gått mer on point. Damn. Men jeg vet ikke hva den der er. I write you. Den liker jeg ikke. Da får jeg 2. Ok, da får du 2, så får du 1. Ok. Hvem er min YouTuber-crush? Det kan jeg være. I know. Det er 1. Kan jeg bare skrive ut? Ok, vent nå. I know. Vent da, nå ble jeg litt sånn der... Hvem tenker du på, liksom? Du har snakket om så mange kjønner. Jeg vet det. Åja, sånn, ja! Jeg vet, of course! Kan vi si det samtidig? Jeg kan si 1-3. Weekly Chris? Ja, Weekly Chris. Ja, det hadde jeg ikke. Ja, ok. Riktig 1 poeng til. Jeg går så dårlig for meg. Det er bare kjendis-filmen min. Eller jeg har dårlig skandaler min. Hva var min første hobby som jeg drevet lengst med, bortsett fra datatekniske ting?
En spesiell ting. Hva mener du med data og tekniske ting? Det er bortsett fra det. Ja, det er alltid noe av svaret. Foto er ingenting av det. Som film og sånt, det kjenner jeg. Nei, det har jeg ikke sagt. Ja, men tekniske ting. Ja, data da. Ja, men har du det svårt data? Ja, teknisk. Så ikke noe filming eller noe? Nei. Hvis filmen går rundt teknisk, så er det ikke det, men da er det musikk. Men under musikk? Under musikk, synge da. Ja, jeg har gitar. Piano. Gitar. Svaret er dans. Åja, sånn ja! Åja! Hva er favorittfaget mitt utenom media? Sånn all overall av alle fager. Sånn. Som, ja. Så nå snakker jeg ikke bare om dette året, nå snakker jeg om fag. Ok, jeg vet det. Jo, jeg vet! Engelsk. Engelsk. Riktig. Var alle et poeng? Jeg var usikker på den, altså. Ikke usikker på den. Hva var min første drømmejobb? Aller første drømmejobb. Det er så typisk å... Ok. Akkurat hvor gammel var du da? Fordi man bytter jo veldig mye, altså når du er liten så sier alle sånn der, ja vi var en dealer liksom, skjønner du hva jeg mener? Ja, alle sa det. Ja, alle første. Ja, altså, ja, ok. Det er egentlig jeg har tenkt meg at du... Ok, altså jeg skriver det her, men samtidig er det sånn at du var litt eldre når du sikkert innså det her, jeg vet ikke. Ja, dealer. Ja, jeg tenkte på det, men jeg skrev regissør. Det var regissør. Regissør? Ja. Det er feil. Hestepasser. Hæ, sær? Det var veldig nære, men det er ikke riktig. Men det var veldig nære. Da du sa det der, jeg bare håper å si ja, det var nære. Jeg merkte på en måte du reagerte. Hva vil jeg bli etter det? Ja, ok. Ja? Regissør. Filmregissør. Feil. Det er dataingeniør. Nei, sær? Og hva vil jeg bli etter dataingeniør? Nei, jeg holder meg til det samme, altså. Hvis jeg bytter nå, så går det dårlig. Sånn. Regissør. Filmregissør. Ja, riktig. Vi ventet på den. Og jeg kan skrive ned hvor mange poeng jeg har, men det teller du. Skriv ned. Yes. Tre serier jeg elsker. Ok, ok. Så. Okay. Vent litt. Ja, ok. Skal jeg starte? Ja. Friends, Frustrerte fruer, Popular Lives. Friends, PLL og Modern Family. Gåste gud, hva er den eneste alle? Ok, ja, alle er riktig. Alle? Nei, et poeng da. Ja. Hvem i The Foe var min opprinnelige korte crush? Korte? Så. Korte? Hva mener du? Hva mener du med korte? Kort før hun gikk over til en annen. Sånn, ja. Bra formulert. Nå ble jeg litt usikker. Ja, nå ble jeg veldig usikker. Nei, hun ble fornærmet. Mellom to folk, to stykker. Ja, det er jeg også. Nei, ok, ja. Felix. Nei, det er Oscar. Ok, jeg skrev egentlig først Oscar, så skrev jeg Felix. Hva er min favoritt kinesiske rett? Jeg kan ikke navnet på meg. Åh, jeg vet! Jeg vet! Tror jeg. Ok, skal jeg si det? Ja. Dumpling slash dimsum, jeg vet ikke om det er det samme. Ja, dam. Jeg skrev damp, men jeg visste ikke hva det heter. Sånn dam, aldri hørt sånn på det. Det var veldig, ja, akkurat de to, så det er akkurat det var. Ja, men jeg vet ikke. Jeg vet ikke Hong Kong. Jeg drikker ofte kakao, men hvilket kakaopulver? Det er et fortsatt spørsmål, eller? Jeg er mellom to, ass. Jeg er også. Ok, vet du hva? Ja. Jeg kom bare på etter at jeg tok det. Ok. Oh boy. Freya. Og Boy. Og Boy er riktig. Ja, det er sikkert. Jeg synes jeg har kjent det. Jeg husker bare det laget kakao, og det gikk helt forferdelig. Ja, fy søren ikke. Jeg nevnte det. Hvordan ser drømmebryllupet mitt ut i stikkord? I stikkord? Vi snakket om det, jeg fikk ikke noe ut av det. Nei, jeg husker ikke hva du mente. Stikkord, altså... Ok, det er ikke så mye egentlig å si om det, så bare... Ja, ok, jeg skal si at hun vil i hvert fall ha en hvit brudekjole, altså stor, og så vil hun ha den. De som skal bli invitert, at de er glad i, og de som er fløy. Ok, ja. Åja, jeg skal loppe et mønster, ja. Og... Åja, det er meg. Jo, jeg hadde et bilde, men jeg tenkte jo kirken, kanskje. Jeg vet ikke. Det er et lurig spørsmål, for jeg har ikke noe drøm i bryllup. Ja. Jeg trodde... Men vi snakket om det, husker du sa... Ja. Men du sa du ville ha hvit kjole, i hvert fall. Ja, men det har ikke noe drøm i bryllup. Vi snakket om det, vi snakket med deg forrige uke. Men jeg tror du var den som ikke sa hva du ville. Ja. Alle vi andre. Nei, vi sa vi snakket om det før. Nei, jeg var ikke med i den samtalen. Jo. Hun sa, jeg vil i hvert fall ha... For husker du ikke vi snakket om det da vi gikk på trikk? Ja, jeg husker det, men jeg har ikke noe drømmebryllup. Nei. Jeg misforstår spørsmålet her, sorry. Hva spiser jeg mest av hjemme? Og det her må dere ha the full recipe, ellers så teller vi ikke en shit. Jeg skal ha hjertesmålet. Polarbrød med avokado og grillkrydder. Varmt polarbrød, avokado med grillkrydder. Polarbrød, avokado og sånn her, det er skinket alt jeg vet. Ja, jeg har sluttet med skinke, da grillkrydder jeg ikke. Du har hatt det så lenge, du skifter nå. Her var det du sa, hvis ikke jeg har sitt poeng. Ja, ok. Woo!
Jeg måtte si varmt polarbrød. Er det bare to spørsmål igjen? Det er ikke noe gøy. Okay. Hva? Nå ler jeg. Det er til dyre spørsmål. Hva var katten min sitt opprinnelige navn? Oh, det har du sagt. Og jeg ser, altså Serafina, liksom? Ja. Jeg skulle lyde sånn. Å, jeg tror jeg vet det. Jeg vet ikke hvorfor jeg bare gjør det. Skal vi starte her? Ja. Nusse. Nusse? Nusse, nusse! Hva er nusse? Det er typisk kattenavn, hvordan du vet det. Hva er nusse? Jeg vet ikke, jeg vil si Mia. Jeg hørte noen pete der. Det er Emma. Oh, ja. Emma? Jeg sa det der på triggerskru da vi dro hjem fra Storo. Det er ufair hvis ikke man vet det, alle sammen. Hør da, dette er veldig viktig at dere nøye nå. Hva er mine to drømmesteder å bo? Ikke land eller byer. Hæ? Steder. Må du det si? Ja, men på en måte må... Ja, man kan si et land. Liksom et sted. Ok. Hæ, hva da? Hva var det hun sa? Sted, omgivelser. Steder. To steder i verden. I verden faktisk altså. Eller egentlig tre da, men jeg sier to. Det er de to jeg tenker på. Ja, men så er det ikke en by liksom. Store by. I byen liksom. Nei, men liksom, det er navn på de to stedene. Ja, du sier jo at det ikke er by. Jo. Nei, jeg skjønner hva Tina tenker på. Ja, det er ikke by, ikke land, men steder. Omgivelser, liksom. Et nabolag, på en måte. Ja. LA og Oslo, jeg vet ikke. Jeg skrev... Ikke byer. Ja, men hva er det da? Kan jeg si mine? Nei. Nei, for da blir det... Du må forklare, jeg skjønner ikke. To steder, sånn... Det er navn på stedet. Bygdøy. Ja. Nydalen, liksom. Ja, men... Det er ikke navn på en by, men en navn på et sted. Mm, så omgivelser. Ja, sted i Frogner, for eksempel. Det er liksom et sted. Ulle er et sted. Drømmestedene, liksom. I hele verden. Ja. Da var det en sånn. Ja, men jeg kan jo ikke sånne steder i andre land. Ja, men... Jo, du kan disse, altså, fra meg. Kan jeg skrive tre stykker? Du har vært begge steder, Katja. Jeg skal ha tre stykker, ja. Nei, du må ta to. Jeg skrev Beverly Hills og Frogner. Jeg skrev Nydalen og Sjuvholmen, men jeg vet at hun hadde sagt Hollywood også. Er det samme som Katja? Hæ? Er det samme som Katja? Er det samme? Ja. Du sa Beverly Hills og Frogner. Dere hadde alle en riktig hver, for det er Beverly Hills og Sjuvholmen. Det er det? Ja, det hadde jeg. Jeg ville bo på Nydalen også, men det er liksom my dream. Ja, de to er min dream, dream, dream. Bea vant! Joho! Men dere skal ha for at dere prøvde det. Jeg trodde seriøst ikke jeg skulle vunnet sånn. Du skulle vite en sånn liste. Jeg var sikker på at du kom til å vunnet. Nei, det var sikkert. Ja, hvis vi trodde Katja, jeg vet ikke, jeg var skikkelig dårlig sist. Tusen takk for at dere så på. Vi kommer med mer sykt. Sjekk ut hennes kanal, fordi det kommer en video der også. Ja, og vi skal ha The Shockball Challenge. Ja. Tusen takk for at dere så på. Håper dere likte denne videoen. Hvis dere gjorde det, gjerne gi den tommel opp. Thumbs up, thumbs up! Husk å abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Ja. Og da snakkes vi. Ha det!